dukket sånn omtrent opp ut av det blå I fjor vår og representerte Norge I den internasjonale Melodi Grand Prix-finalen. Og der sang du, Silje, en sang som faren din, Bjørn Vig, har skrevet. Og han har også skrevet den sangen du sang for oss nå her I kveld. Betyr det da at det han som bestemmer hva du skal gjøre musikalsk? Ja, alt. Neida. Altså, han skriver da tekster og melodier og arrangementer, lager han. Så det som min oppgave da, det å tolke de sangene på en måte. Nei, men det ikke han som bestemmer at Silje, nå skal du gjøre mine låter og sånn? Nei, selvfølgelig velger jeg det selv. Du holder på å spille inn en plate med hans sanger. Mm. Sånn at men det du som bestemmer at du vil gjøre den platen med hans musikk? Ja, selvfølgelig. Eller liksom det noe som har vokst frem gjennom mange år. Vi har alltid jobbet sammen på en måte. Så denne platen ville jo blitt gjort uavhengig av Grand Prix. Uansett om jeg hadde vært med det eller ikke. Så, ja. Men du 17 år nå, sant? Og du går fremdeles på skolen. Men det musiker du vil bli på heltid? Det aner jeg ikke. Jeg har lyst til å gjøre det også. Det masse jeg har lyst til å gjøre, så vi får se hva jeg dumper borti, liksom. Men det har jo gitt voldsomt mer smak dette her, da. Så det gøy? Mm. det jeg har tenkt å spørre deg om hvis du blir kalt syngedame, synes du det ekkelt? Jeg føler meg ikke som noe syngedame for folk. Altså, det folk vanligvis legger I ord, det klinger ikke helt for meg, da, men passer bedre med en jente som synger, tror jeg. Har du tenkt å skrive dine egne låter senere? Jeg har ikke tenkt noe videre over det, kanskje. Akkurat nå passer det best for meg bare å få lov å synge andre sitt stoff. Men kanskje. Vel, jeg ønsker deg I hvert fall masse lykke til.